Mitt røde hjerte av Karita Bekkemellem. I denne boken forteller forfatteren om oppveksten og ungdomstida, og om hvordan hun mot alle odds vant nominasjonskampen i Møre og Romsdal Arbeiderpartiet og tok plass på Stortinget i 1989. Livet som ung rikspolitiker var ikke enkelt, men hun gjorde karriere og ble statsråd i to regjeringer. Hun forteller om både fornedrelse og triumf, fortvilelse og håp. For å lese mer om boken, klikk linken under.